Du skjønner sikkert hvorfor du er her. Du må finne ut hvem som drepte Sofia. Hva faen, Bertrand? Det skal jeg like å vite også. Det du trenger er et mirakel. Det er noen fine damer her, eller? På denne nedlagte grisegården skal 24 single mennesker finne sammen i nissepar. Hvis det kommer inn en løsnisse som en smellvaker, ja, så dumper det meg. Ja. Er det noen snille nissekoner her? Julekalendere hver dag på TV Norge. Strøm alle episodene nå på Discovery+.